I Norge er det Stortinget som vedtar, endrer og opphever lover. De fleste lovforslagene til Stortinget blir fremmet av regjeringen, men alle stortingsrepresentanter har mulighet til å fremsette egne lovforslag. Og det vil Børge Vegheim fra Bærnes i Telemark gjøre. Foreldre som har barn boende hjemme får barnetrygd frem til barnet er 18 år. Så er det slutt. Det vil vi i partiet, vi som er over 40 år og fortsatt bor hjemme hos foreldrene våre, frivillig, gjøre noe med et lovforslag. Så lenge man bor hjemme, skal man ha barnetrygd. Fordi alle som blir behandlet som barn, skal ha barnetrygd. Dette er en gammel god venn av meg, Bjørn. Geir. Bjørn har bodd sammen med moren sin i 60 år og bare fått barnetrygd i 18. Det vil si at han har 42 års barnetrygd til gode. Hvis vi tar 900 kroner måneden i 42 år, så har du nesten 2 millioner kroner til gode, Bjørn. Hva har du tenkt å bruke 2 millioner på? Jeg vil kjøpe egen leilighet. Ja. Noen spørsmål? Noen som vil ha kjeks? Når det er regjeringen som fremmer lovforslaget, har fagdepartementet allerede utredet saken grundig og sendt den ut på høring for at de som blir berørt av loven skal få uttale seg. Børge har snakket med moren sin, som blir berørt av forslaget hans, og hun er positiv. Det blir bra for å få litt ekstra penger da, mamma. Kan du mose poteten? Dersom det gjelder en omfattende lov, nedsettes gjerne et utvalg bestående av fagfolk med spesialkompetanse på lovområdet. Nei, men jeg skjønner ikke hvorfor ikke du som barneombud også er interessert i voksne som bor hjemme. Ofte står flere stortingsrepresentanter bak et representantforslag. Dere må jo støtte dette forslaget. Da kommer jeg ikke til å støtte deres neste forslag. Hva er forslaget deres? Hjelpe ungdom med psykiske problemer. Kommer ikke til å støtte det. Når regjeringen fremmer lovforslag, kalles det en proposisjon til Stortinget. Når en representant gjør det samme, heter det representantforslag. Representantforslag som skal behandles i Stortinget skal formelt fremsettes i et stortingsmøte. Jeg hadde bursdag i forrige uke, og fordi moren min ikke får barnetrygd, så fikk jeg i presang uoriginale kroks. Alle nordmenn har rett til originale kroks. Jeg vil herved fremme et lovforslag om barnetrygd til alle som bor hjemme, selv om de tilfeldigvis er blitt voksne. Takk. Etter dette skal lovforslaget til den riktige fagkomiteen. Komiteen drøfter lovforslaget og avgir sin innstilling med forslag til vedtak til Stortinget. Nå er det mitt forslag. Og så vil han fjerne aldersbegrensningen på barnetrygd. Stemningen er veldig god der inne, så det er lovans. Dokument, bla bla bla. Representantforslag fra Børge Vegheim om å fjerne aldersbegrensning på barnetrygd vedtas. Ikke. Mamma, de liker ikke forslaget mitt. Jeg liker det. Jeg skal puste rolig. Lovsaker skal behandles i to omganger med minst 3 dagers mellomrom. Hvis Stortinget først sier ja til lovforslaget, men sier nei andre gang, må det behandles en tredje gang. Da er det tid for første gangs behandling av lovforslaget mitt. Jeg skal debattere. Nå må jeg være konsentrert, for dette er viktig altså. Vi bør tenke nytt når det gjelder barnetrygd. Hvorfor skal denne trygda stoppe når man er 18 år? Man bør få barnetrygd selv om man er voksen. Jeg sa det at jeg glemte nista. Beklager. Du, det er mulig å bli med en fra Arbeiderpartiet hjemme etter jobben. Er det greit? Flott. Ha det, mamma. Ha det. Ved førstegangsbehandling i Stortinget blir innstillingen fra komiteen diskutert, og i slutten av møtet voteres det. Bare ved flertall i denne voteringen vil lovsaken gå til annengangsbehandling i Stortinget. Minst halvparten av representantene må være til stede under votering for at man skal få et gyldig vedtak, altså minst 85. Det ringes derfor alltid inn til votering slik at et tilstrekkelig antall representanter møter opp. Nå ser jeg. Da er det 94 for, ingen imot. Yes! Flott! Et rent flertall støtter altså tilrådningen om at lovforslaget skal forkastes. Hæ? Har jeg stemt mot mitt eget forslag? Nei, det blir ikke noen ny behandling. Nei, det blir ikke noen ny lov. Vent litt.
med mindre. Når Stortinget har ferdigbehandlet et lovforslag, sendes vedtaket til Kongen i statsråd. Der skal loven sanksjoneres, det vil si signeres av Kongen, og etter det av statsministeren. Du, kunne du gitt dette til Kongen og bedt han skrive under? Du skjønner at statsministeren glemte deg på vei til statsråd. Litt sånn rot i posten, så hvis du... Det gavner Kongen og hvis kronprinsen flytter inn, så får han barnetrygd. Kongen! Når loven blir signert av Kongen og statsministeren, sendes den til departementet som har fagansvar for loven. De har ansvar for å gjøre loven gjeldende. Dessverre for Børge Vegheim blir det ingen lov om barnetrygd for voksne å jobbe med denne gangen. Problemet var nok at jeg tenkte litt for smått. Nå skal jeg prøve å få barnetrygd for voksne inn i grunnloven. Det tar riktig nok to stortingsperioder, men jeg tror det går. For jeg har mye goodwill her om dagen.